Skal vi ta en låt av Egypt? Du, you and me. Gjerne. Ja. Men hva da? Telefon, for eksempel. Å, himmel. Å, ja, ok. Helt fantastisk låt. Telefon til Egypt. Vi tar en telefon til Egypt. Ja. Der var vi. Ja. På jobben kom en telefon fra en beregnende kujon som hun elsket mer enn noen. Hun hørte ikke ordentlig, men hun skjønte at det var forbi. Familien hadde såpass mye å si, sa han. Og hun forstår at han har full kontroll, og at han har elsket hun med forbehold. Hun sier at hun vil treffe han en gang til, og han svarer at nå må hun være snill. Hun vet han gjør som konen vil. Hun hører ikke lenger på, hun tenker på den gangen da de elsket under himmelblå. Og hun forstår, det var hans begjær som flammet opp en sommer og som slukner her. Han sier febrilsk at han må gå. Hun sitter taus, han legger på. Og alle tanker går i stå. I går sa han at hun var så fin. Sånn kan et smil bli til et stygt grin som håner deg når du tror at han er din. Og hun forstår. Dette kalles svik, og hun tenker det er dumt å bare ringe slik. Takk, Erik! Kan vi få litt Kleenex? Hva sier du, Arlin? Du sitter og gråter litt, ja. Ja, det er så vakkert. Ja, nå var det Margit. Nei, men det er en fantastisk fin hvite.